Hei Samson, mitt navn er Mikael, og velkommen tilbake til en helt ny blogg. I dag er det 11. april. 11. april, og ja, nå sitter jeg hjem. Det er ikke så veldig lenge til jeg skal dra ned til Oslo igjen. Kort tur hjem. Mye kortere enn jeg har lyst til, but that's life. Får heller komme hjem senere en gang. Og ja. Akkurat nå er mamma og pappa ut og handle litt med broren min, så kommer han tilbake igjen, og så skal vi dra til Værnes etter hvert, og ja, så det blir, håper det blir bra på TG, men akkurat nå så sitter jeg og ser på Riverdale, en også Netflix-originalserie, som har begynt på i dag, utrolig spennende det nå, ikke like spennende som 13 Reasons Why, men ganske spennende hittil. Så vi får egentlig bare vente på at de kommer igjennom. Ok, skal vi se. Da er jeg hjem i Oslo, og jeg er egentlig jævlig trøtt og sulten. Så har jeg med noen brødskiver nå, og så tenker jeg at jeg skal redigere videoen her, og så skal jeg legge meg. Jeg skal opp klokka 7 i morgen tidlig for å dra til TG. Det blir tungt, tror jeg, og så jeg vet ikke hva som skjer i morgen. Jeg har ikke fått så veldig mye info om akkurat ja, hva som skjer. Men så jeg tror egentlig bare at jeg skal avslutte videoen nå, så det blir kjappere for meg å redigere ferdig. Så jeg håper du likte videoen. Hvis du har gjort det, så er det utrolig stor pris på hvis du ikke liker på videoen. Abonner på kanalen, gjerne sjekke linkene i beskrivelsen. Så snakkes vi igjen. Dette var Mikael Sexa. Ha det bra.